And gentlemen, welcome to this evening's hypnosis show. We would like to remind you that anyone who suffers from heart trouble, is epileptic, clinically depressed, or pregnant should not participate in this evening's show. Tonight, if you're open to new experiences and want to use your powers of intelligence, imagination, and concentration to have the most fun you'll ever have, you'll be given the chance to be the star in this evening's show. So, please put your hands together and welcome, live on stage, Norway's leading hypnotist, Henry Leander Andersen. Jeg starter med å gjøre et litt eksperiment som inkluderer alle sammen her. Så hvis alle sammen kan ta høyre armen deres ut sånn som det her, så lag en knyttneve av handen deres, ta tommelen opp og pekefingeren fram, så veldig fort lag en ring sånn som det her. Og alle sammen veldig fort ta den ringen opp til haka deres sånn som det her. Det kjempebra. Og bare en liten opplysning, og det at haka deres ned på her. Men dere tok det vi kaller for et visuelt påbud. Alle tok det. Jeg ser det fortsatt en her nede som prøver å finne ut av det av en eller annen grunn. Jeg skal snart be frivillige som ønsker å delta i kveldens show komme opp på scenen. Men først et par praktiske opplysninger. Under kveldens show så kommer dere til å høre jeg bruker ordet sov ganske ofte. Og når jeg sier sov, så vil ingen av dere faktisk sove. I hvert fall så håper jeg ikke det. Fordi når du er hypnotisert, så er du oppmerksom på alt som skjer rundt deg hele tiden. Du blir ikke borte, bevisstløs eller døv. Hvis det skjer, så er du mest sannsynlig død. Så det vil ikke skje. Du vil høre alt som skjer rundt deg. Stemmen min, publikum. Bare at fantasien din er forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Og du har et overveldende ønske til å gjøre nesten alt jeg sier. Og grunnen til at jeg sier nesten alt jeg sier er fordi når du er hypnotisert, på tross av veien du måtte hørt i media eller sett på film, så er det umulig å få deg å gjøre eller si ting som går imot dine egne moralske prinsipper. Så når jeg ser etter frivillig opp her i kveld, så ser jeg etter frivillig uten noen form for prinsipper og moral, så vi virkelig kan ha det gøy i kveld. Men når jeg sier frivillig, så er det også nøkkelordet for kveldens show, for jeg kan ikke hypnotisere deg hvis ikke du vil bli hypnotisert. Som andre ord, hvis du kommer opp hit med en holdning at jeg kan ikke bli hypnotisert, eller han kan ikke hypnotisere meg, eller hvis du skal prøve å utfordre meg eller noe sånt, så kan jeg rett og slett ikke hypnotisere deg, så enkelt er det. Så da vil du bare kaste bort min tid, din egen tid, og ikke minst alle andres tid, og du vil bli sendt rett tilbake igjen. Så det viktigste er, når du kommer opp hit i kveld, er at du kommer opp hit med et åpent sinn, tanken på å slippe deg løs, ha det gøy, gjøre et forsøk. For jeg kan garantere dere at de av dere som er så heldige å få bli igjen her oppe på scenen for å delta i kveldens show, kommer til å ha de beste plassene, kommer til å ha det mest gøy. Jeg er ikke ute etter å drite ut noen på noen som helst måte. Det greier dere fint selv. Jeg er bare her for å se etter forskjellige fenomener vi kan oppnå når fantasien til deltakerne som kommer opp virkelig blir sleppt løs. Så hvem har lettest for å gå inn i hypnose, blir jeg ofte spurt om. Noen spør meg, er det unge mennesker eller eldre? Er det menn eller damer? Tynne eller tjukke mennesker? Og ingenting av disse tingene har egentlig noe å si. De som har lettest for å gå inn i hypnose, er de som har lett for å bli oppslukt av bøker eller filmer eller dataspill for den saks skyld. Og jo smartere du er, jo raskere og lettere vil det gå. For å kunne bli hypnotisert, så er du nødt til å kunne bruke kraften til intelligensen din, fantasien og ikke minst konsentrasjonen din effektivt. Så når jeg ser etter frivillig opp her i kveld, så ser jeg etter frivillig som er villig til å konsentrere seg og gjøre et forsøk. Mest sannsynlig så vil jeg ikke kunne hypnotisere absolutt alle som kommer opp hit i starten av showet. Og det er hovedsakelig på grunn av tida vi har her i kveld. Forskjellige mennesker bruker forskjellige lengder av tid for å gå inn i hypnose, så det er grunnen til det. Så nå er tiden inne for at de som ønsker å delta i kveldens show kan komme opp på scenen. Vi har veldig mange her, så det er begrenset med plass på scenen. Men hvis dere ønsker å gjøre forsøk, ta det seriøst, underholde venner og kjente, nå er tiden inne for å komme opp på scenen. Jeg har Trym her som skal hjelpe meg å plukke ut en gruppe. Men, så hvis de beste menneskene for deg. Så da kan dere trekke fram mot trappa her de som virkelig ønsker å delta i kveldens show. Dere to kan gå opp, du kan gå opp. La oss få en 30-40 mennesker opp i starten av showet for å så sende ned igjen en del. Så la oss fylle opp stolene her. Når stolene er fulle, så kan dere stelle dere bak stolene. La oss få en 40-45 kanskje.
Jeg tror vi må velge noen fra den andre siden også, ja, altså. Det veldig mange på den andre siden. Og hvis dere har mobiltelefon på dere, at dere slår av lyden og vibrasjonen på dem. La oss få en god del til opp på scenen. 40-45. Trym har fått jobben å plukke ut. Trym, jeg tenker det greit I starten. Takk, takk. Det litt begrenset med plass. Ok. Ok, takk for at dere kom opp på scenen. Jeg tenkte å starte med å gjøre et fantasieksperiment som inkluderer alle sammen. Så hvis alle sammen kan, som sitter I stolene kan ta føttene flatt på gulvet, setter dere godt bak I stolene så dere sitter stødig, så vet dere skal strekke begge armene fram I lufta sånn som her, akkurat som du går I søvne. Og så snu venstre håndflate opp, og hold høyre håndflate ned. Så alle sammen på scenen, også hvis dere står bak, strekk armene frem I lufta foran dere, det flott. Så vil jeg at alle sammen nå skal fokusere all oppmerksomheten deres på armene deres og stemmen min. Og lukk nå igjen øynene deres, alle sammen. Fokuser all oppmerksomheten deres på armene deres. Og inni fantasien deres nå, så vil jeg at dere skal forestille dere